Ok, så FIFA 17, det begynner å nærme seg før det kommer ut. Jeg plukket opp FIFA 17-demoen fra markedet til PlayStation for noen dager siden, men jeg har enda ikke spilt det, men nå er jeg endelig klar for å spille det spillet her. For en del uker siden så lå jeg ut en FIFA 16-video som ble veldig godt tatt imot, så det setter jeg stor pris på. Det var kjempeartig å spille FIFA, og jeg tenker og ønsker å prøve igjen for å se deres respons på det her. For å være helt ærlig, så synes jeg FIFA var egentlig et ganske artig spill. Jeg vet at det er veldig mye nye ting du kan gjøre i FIFA 17, som for eksempel her har du The Journey, som er på en måte litt sånn historieaktige greier som jeg tenker og kanskje spiller gjennom, for det var veldig, veldig spennende. Men som man sier, alle sporter og alle spill, det blir artigere for hvor flinkere du blir. Så vet du, vi tar og kjører på med avsparket. Ok, så det går bare an å velge resten av verden og verdensligaen, og jeg tenker å spille, så er det mitt lag, det skal da være Real Madrid, og jeg skal spille dem mot PSG, for jeg har rett og slett aldri hørt om det før. Ok, yes, da er det avspark, og fytti katta hvor gira jeg er. Grafikken er jo helt fantastisk på dere spillet her også. Ok, vet du, da setter jeg noen grunn til å vente lenger, så vi tar bare og kjører på med avsparket, og så tar vi og spiller litt det senteringsspill her, mens vi er litt aggressiv med spillet. Og ja, senteret oppå der, opp til Bale. Skal vi se om vi får til å legge den her nå. Legge den inn der, og så skyter vi, kom igjen nå. Åh, det er så nærmere, det er jo rett foran keeperen, at jeg trenger ikke å gå inn i målet, før vi trenger å skyte denne ballen heller. Ok, Ronaldo, du kjører, nå kjører du kompis, du kjører. Kom igjen nå, kjør nå, kjør nå, vi springer på mål, han har ikke en sjans, han har ikke en sjans. Åh, vi leker, åh, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Det er så lekkent, vet du, det er så lekkent. Det var utrolig en dårlig mål da, men herre Jesus hvor lekkent. Dette var jo, åh, så artig. Det er så bra. Åja, nei, kødde du. Det var offside. Ok, skjønner jeg, greit det. Vi prøver på nytt, Ronaldo. Gå ut nå, kompis, gå ut, nydelig. Nå må vi sende den inn, rett fra målet. Ah, her. Hvor dårlig er jeg? Ok, Ramos, nå må du kjøre på, her er ikke et eldresenter, vet du. Ta på fotballskoen og slutt med deg, slipper sånn. Kom igjen nå, send den ut til Ronaldo. Ja, det er ikke Ronaldo, det er Rodriguez, det går fint. Kjør jeg på. Nå setter den i klinken rett i målet. Det er så fint, vet du, det er så bra. Det er så fint spill, altså. Det er nydelig. Gjennom midten, ut der. Ok, kanskje ikke så veldig bra, men vi kjører nå. Lenge på løpet, Nei, ok, det er ikke noe som er løp her nå, men det fungerer sikkert ganske bra. Nei, ok. Kom igjen, Rodriguez, sjans nummer to. Ah, nærme, det er så nærme. Vent, Zema. Det er nærme, altså. Det er så nærme. Det er bra spilt, gutta. Men vi får da andre sjans, så kan vi da. Tar og drible. Ok, hva gjør han nå? Det er skurka. Hvordan får jeg vekk tipsene? Skal ikke ha tipset. Jeg er pro-spiller, jeg. Feire. Dette, vet du, entusiasmen og lidenskapen til referingen der var seriøst dritbra. Jeg må finne klinka rett opp i krysset. Ja, det er nydelig. Legg den ut til Ronaldo. Legg den ut til Ronaldo. Åh, vi kjører. Du er så kraftig. Du er et beist, Ronaldo. Du kan ikke skyte så hardt. Du kan ikke det. Skjer dere her? Du skyter jo som en... Skyter som et skudd, jo. Herre Jesus. Kjører jeg ut med keeperen? Nei, kudda, vi skal ikke kjøre ut med keeperen. Nei, det er ikke så pro oss. Ok, nei, men det er super. Nå har vært pause, og vi kjører på med andre omgang. Vi fortsetter i alle dager, da. Vi fortsetter å jage. Ballen blir våres supershaft. Skal vi se om jeg får passe den langt over der, da. Ah, fin passning. Det er fin passning. Samtidig en 80-hit, da. Samtidig en bakover. Ah, ikke så veldig bra spill her, egentlig. Det var ikke så veldig fint, men det går fint. Skal vi se om vi kan... Jeg kunne egentlig legge... Ok, jeg prøver å legge... Ja, nå blir det nesten oppsatt, da. Se her, da. Sånn her skjer når du ikke kan FIFA, og ting går bare helt, det skjer uprofesjonelt som bare det. Det her seriøst var amatørmessig på høyt nivå. Der da, nå kjører vi, vet du, nå snakker vi, kompis. Ja, den er litt langt, prøv å få den fra mål. Der da, kom igjen. Åh, det er så nærme, det er så utrolig nærme også. Ok, vi prøver å kjøre på, vi bare jager etter spillerne, jager etter ballen, folkens. 11 toninger som er på å springe etter en ball, eller blir kanskje 22 toninger som er på å springe etter rundt objekt. Det er sikkert normalt. Ronaldo, nå skal vi få sjansen din, Ronaldo. Skal vi se, ta dribble, ok, du dribler ikke, greit, du skyter den rett på keeperen. Jeg trenger ikke å gå inn i målet, herregud. Ok, prøv en, åh, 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 det er nærme.
Ja, godt prøvd, kompis. Nei da, det her går ikke, Ut med ballen, skyt og sender den ut! Skyt den vekk, bare blemme den ut der, ja, nydelig. Drit om å kjenne til motstanderen, bare skyt den oppi. Det går fint. Så lenge ballen kommer langt unna målet, så er jeg happy. Da er jeg super happy. Gjennomskuddet, gjennompasninga, så jævlig fint, det er så jævlig fint. Kom igjen. Det er fint, gjennompasninga, den er fin. Plutselig fikk jeg gult kort, ja. Ok. Fikk jeg gult kort for å da skyte på ballen, eller? Kult, det. Klokka, det begynner å nærme seg 90 minutter. Dette tror jeg kanskje er en av de siste sjansene. Skal vi se? Nei, det der var langt fremover, men jeg egentlig ikke skulle sentre. Jeg skulle sentre til spissene. Til Benzema. Men Modric, jeg vet ikke hvor navnet skal staves. Vi kjører på, drible, ok, den er fin, den er lekker, å, sitter på det, nei, men det er fint, det er nærme. 3 minutter i tilleggstid, vi kan jo prøve å jage og i alle fall prøve å ta ball, det klarte vi ikke. Men sluttstillinga, den ble jo i alle fall kvart egentlig 3 minutter, var det det? Vart 2-0 i hvert fall, ok, vart 2-0, vart ikke 3-0. Men det var i hvert fall veldig, veldig nærme. Det var et veldig bra og langt spill. FIFA 17 var utrolig bra, det må jeg virkelig tørre å påstå. Så nok om det, så vil jeg si tusen hjertelig takk for du så på en video her av FIFA 17. Det er selvfølgelig veldig masse annet ting du kan gjøre her, ikke, kanskje ikke så veldig masse i demoen. Men i hvert fall, du har avspark, den klassiske, og du har The Journeys, men litt som jeg kanskje skal ta og spille gjennom hvis dere er gira, i alle fall for det. Så, absolutt tusen takk noen gang for at du så videoen. Terne og legge en tommel opp, terne og kommenter, terne og abonner hvis du ikke har gjort det. Så var det superkult om du kunne legge en kommentar, hva du selv syns. Ta gjerne også gjør det. Terne og kommenter på hva jeg kan forbedre meg på. Selvfølgelig, FIFA 17, det er jo et veldig, veldig artig spill. Men, takk for at du så på. Ha en fin dag videre. Snakkes i morgen med en ny video. Ok, ha bra.